Hei, ja, lady. Så koselig at du kom på besøk i dag. Helt overraskende stod du på døra, du og mamsen din. Åh, så trivelig. Alva, var det artig å få besøk av søster di? Lady? Hører han i råden. Lady har løpetid og ferdig bare for en uke siden. Ja, da. Lider masse lyder på han, hunden. Hva du sier, Tico? Ja, voisen får du lyst til å komme ut. Der er hun. Hei, lady! Åh, så nydelig! Du er så villig, Nikke. Ja. Du er så skjønner. Nydelig, nydelig. Der kommer søster Alva. De kjenner hvordan de igjen ser, og Alva legger seg bare ned. Men det var artig. Ja, det var artig. Jeg har kjent jo gammel mor igjen, og det er så bra sikkert. Ja, det dufter de aldri blir å glemme. Det er pappen. Pappa Vinny. Ja. Å, så kan jeg kjenne på pappen. Å, så koselig. Å, så koselig. Ja, henten, han må være i burs. Han må jo pare det etter hvert, han. Men hva er vi?